og feire Sunshine Winter Festival, og for å feire oss selv, og vi åpner, og alt. Alle gode. Årets program er ganske imponerende, og det er innholdsrikt. Det er dere som skal være her over tid for 2019 for å åpne, vent litt. Og vi skal også åpne, og vi ønsker det nye pissoaret på puben. Herved for åpne. Litt farlig til, veldig farlig. En annen type gitarrist er rockegitarristen. Rockegitarristen er veldig sånn der utgangspunkt anonym gitarrist. Det er han som står ved siden av vokalisten i rockebandet. Han som egentlig tar så mye plass, egentlig. Ferga kom inn, og porten ble heist. Hei, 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 har du vært og reist? Sjøgata, vi gikk hjem langs Sjøgata. Boy, boy, ja, er det mulig? Da har vi snart et bassenk. Boy, boy, dæken han døtte, Volkan her er sta og kan slåss. Boy, boy, min ord. I helvete kommer en sjø, mi cariño. Por si un día tú decides enamorarte, que te entregue lo más bello